Ut om at dere ute i så jeg skulle snakke med deg om en jobb. Akkurat. Hva var navnet? Rigmor. Ikke hennes, ditt. Å jo, Loftebørk. Ok, og fornavnet ditt? Børre. B-U-R-R-I. Børre uten B. Børre? Du staver jo akkurat med B, da. Ja, det er uten B til slutt. Og fødselsdag? 12.4. Hvilket år? Hvert år. Hvilket år er du født? Å ja, 1960. Ok. Det første jeg må vite er, hva slags jobb er du interessert i? Jeg kan gjøre hva som helst, jeg. Jo, jeg må nok be deg om å være litt mer spesifikk. Spesifikk? Er det urinprøve du mener? Nei, nei. Hva slags jobb er du interessert i? Jo, jeg kan jo for så vidt gjøre hva som helst da, men... Ja, hva slags jobb har du hatt tidligere da? Jeg har ikke hatt noe jobb, jeg. Du har aldri hatt jobb? Jeg vet det. Du har hatt noen form for jobb, vel? Jeg gikk til byen en gang. Det var litt av en jobb, det. Hva slags hobbyer har du? Jeg liker å se pornofilm på video. Har du en jobb hvor jeg kan se pornofilm på video? Det er ikke noe hobby. Har du ikke noe ordentlig hobby? Jeg samler på gamle smuler med ost. Jeg lager ting ut av det. Som hva da? Båter i flasker, for eksempel. Sitter du her og driver ap med meg? Nei. Jeg er nok av de som kommer hit og bare tror de kan tulle for å slippe å få seg en jobb. Så det er neste gang du skal gå på et jobbintervju, så skal vi sende med en fyr som kan sjekke at du ikke bare tuller for å slippe jobben. Det er vel ikke nødvendig? Ikke det? Altså, jeg har en rapport her fra den forrige arbeidsgiveren som du besøkte. Lisa Jordal, avdelingssjef på Rema 1000. Hun skriver... Børre Lafteberg kom 3 timer for sent i intervjuet. Han kom uten referanser, CV og bukse. Men du trenger jo ikke bukse for å sitte i kassapp og Rema 1000. Kassapparatet står i veien for din. Du tar feil. Folk ser godt over kassapparatet. Vet du hva slags jobb du ikke trenger bukse i? Det er hvis du sitter bak et skrivebord.